Hunt you down, eat your bash, take your money and steal your stash, chop your dick off, steak it meat, eat it up and then I speed. Bjørne Breikuk. Bjørne Rune Bortovsen. Fortan har. Han var kukfjell. Nå skal jeg knykke på kuken din. Runka meg med hvita handsker på, i min gamle kuk den rør seg da. Jeg liker å putte lillefot og vennernes DVD-er opp i rumpen. Nei, nå må jeg begynne å danse litt i grunn av. Jeg trenger å brenne av litt i grunn av kalorier. Kjenner du ikke at kreften bare sprer seg gjennom hele kuken din mens du ser på ditt da? Nei, vi får tale nå, må du ordet ned noe nok. Det her er gøyere enn å se på at alle kukvert er sur. Kukikano! Hva som foregår? Ja, så foregikk var at Albert Kukfjert hadde gått rundt i flere dager og irritert seg over at noen hadde sølt maling på yndlingsgardinen hans med sånt Hawaii-mønster på. Og da gjorde at han ble så lei seg at han ble sittende i kjelleren til Tøbbyhuset. Ikke at jeg visste det var kjeller i Tøbbyhuset, men han ble sittende der med en flaske med whisky, og så puttet han puttet tisen sin inn i flasken, og da måtte han en tur på legevakten, og etter det så har han hatt noen forferdelige blødninger. Men det virker som at han fremdeles har normal drift.